Hva er det vi holder på med? Hva er hele planen? Hva er det, altså, det vi holder på med, vi skal lage et TV-show her i stua til Stein og Ann. Her er de kulissene vi har klart å lage. Vi har leid lyskaster og røykemaskin. Og så har vi da kjøpt stoff 800 kroner. Og lagt den bakgrunnen her sånn. Det der blir strålende. Ok, dette er første gang vi setter oss og tar oss en røyk. Det er fantastisk. Klarer du hvor kult det er, eller? Det er verdt penger. Tjoho! Faen, eller? Ok, shake hands. Det er dagen før vi skal ha alt i boks. Og hvis noen gang begynner å show, men hvis de kjøper showet vårt, så skal vi vise den lille delen her fra den gangen vi forberedte oss. Slå på deg, slå på deg, slå på hvem du vil, slå på kjæresten din om du vil. Den du slår, den slår du sånn, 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 sånn.